On va faire long. On va voir. Petra Markus der da, og det går opp da, ja da, det går det, vi sa, Markus er stille der, Ola er i tett over Kunga da, Kurt Inge følger også med på en tredje der, vi ser nå hvordan vi bare kjører, Kurt Inge går inn, ja, Ola Moløy, det er kjempetid denne omgangen, og det vet du der fremme, så greier å holde Markus i dag nå, så er det bare å kjøre på klokka. Se på Markus. Ja, da, Markus har påstått for det hele veien rundt her nå. Da viser jeg frem, så Ola blir presset da Ola presset ut. Det er ikke bra for tida. Nei. Det er ikke, ja, hvis den presser til å kjøre fortere, så er det greit. Da, 2.19 foran Ask. Vestbladen, ikke det bak på tre, har ikke glemt Kurt Inge. Her får du sjåføren fra Sørlandet. Åh, det var Markus Hyden. Det var Markus Hyden, Ola Frøro, men da vil det passe med Kurt Inge. Kurt Inge kom på innrand. Kurt Inge inn på innrand og på an med Kurt Inge Vestbladet. Her er Markus som skal jage han. Her får han fra det fremme. Passering på Ola Frøsheim. Er det langt nok foran? Ja. Han er vel det. Ja. Dette skal du, Ola. Ja. Ja. Nå må du ikke tulle da. Nei, det tror jeg ikke går, Ola. Kurt Inge går fort da. Kurt Inge går fort. Ola har følger han etter det her da. Og Kurt Inge kommer da. Kurt Inge kommer opp i tet da. Er du ikke dere på tre? Er du opp i tet da? Kurt Inge spiller han. Oi, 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 oi. Ola har rått rett inn skikkelig der da.